President, de regionale foretakene har jo fått beskjed fra statsråden om å etablere barnepalliative team. Men jeg lurer på om statsråden kan si noe om hvor langt det arbeidet kommet? Hvor mange av sykehusene har opprettet disse teamene? Statsråd Kjerkol. Det nok litt ulikt hvor langt dette kommet, men dette jo en del av helseregionenes sørge-for-ansvar. Og de palliative teamene som man har for barn og unge, har vært gitt i oppdrag også tidligere. Det som jeg kommer til å gjenta i mitt oppdrag, det at de skal vurdere behovet for en ytterligere styrking av denne innsatsen. Og så jeg glad for at Stortinget så tydelig i denne flertallsinnstillingen også peker på Nasjonal helse- og samhandlingsplan, for det klart at disse familiene, de trenger god oppfølging. Så vil jeg gjerne få muligheten til å komme tilbake til representanten Ørmen Johnsen med en litt mer detaljert oversikt over hva status i de enkelte helseregionene. Johnsen. Ja, takk. Det setter jeg pris på, fordi at dette arbeidet bør jo prioriteres. De har fått oppdrag flere ganger, og jeg egentlig nå forventer at helseforetakene prioriterer dette. Så da får vi komme tilbake til hvor mange sykehus som har slike team. Det jo ikke så veldig mange store barneavdelinger egentlig i Norge, så det skulle vel la seg gjøre. Statsråden nevnte i innlegget sitt at man nå skal komme tilbake med en helhetlig tilnærming til blant annet barnepalliasjon. Og da lurer jeg på, i denne helhetlige tilnærmingen, hvilken rolle ser statsråden at ideelle organisasjoner har innen barnepalliasjon? Statsråd Kjerkol. Vi jobber jo med en nasjonal helse- og samhandlingsplan, og jeg oppfatter jo flertallsinnstillingen i denne saken om at vi skal se på barnepalliasjon og en helhetlig tilnærming i det arbeidet. Ideelle aktører jo også et betydelig supplement for livets siste fase. Vi har en tilskuddsordning i forslag til statsbudsjett for lindrende enheter og hospice, som en egen filosofi, en internasjonal bevegelse som tilbyr lindrende tilbud mot livets siste slutt. Og så vil det, uten at jeg kjenner detaljene i det, også være mulighet for at både kommuner og helseforetak inngår samarbeid med disse. Det har vi noen eksempler på. Lukas-stiftelsen i mitt hjemmeområde et sånt eksempel. Det jeg spør om, det ideelle organisasjoner. Vi ser nå at Helsedirektoratet utlyser nå tilskuddsmidler til organisasjoner som har hatt plass på statsbudsjettet. Og det jo egentlig ganske uforutsigbart ved å ha disse tilskuddsordningene. Nå sies det riktignok ikke noe om lengden på disse ordningene, for det klart at skal du etablere et tilbud innen barnepalliasjon, så kreves det spesialistkompetanse på veldig mange nivåer, tverrfaglig kompetanse, og hvis du skal leve fra år til år på det, så vil jo det være ganske uforutsigbart, og det gjør jo det at man kan rett og slett miste en dimensjon i denne behandlingen. Hva tenker statsråden å gjøre med det? Statsråd Kjerkol. Den tilskuddsordningen som vi foreslår, den vil ha en søknadsprosedyre som Helsedirektoratet jobber med, og som vi i departementet gjennomgår regelverket for. Vi opptatt av at det skal gi størst mulig forutsigbarhet, at det skal være tidlig søknadsfrist. Det har Helsedirektoratet bekreftet at de klarer 1. desember, og at det skal være utbetaling tidlig i året, sånn at virksomheter kan følge kalenderåret, som også regnskapsåret. Hvis det skal være mer varige tilbud som det offentlige skal finansiere, så jo denne regjeringen tilhenger av at det skjer gjennom avtaler med de regionale helseforetakene. Men nå jo vår prioritet å følge opp denne flertallsinnstillingen og sikre at vi har gode tverrfaglige palliative team for barn og unge i sykehusene våre.
Mitt poeng er at dette med palliasjon, det er et krevende felt. Det er en enorm belastning for foreldre og den ungdommen som er i den situasjonen. Og hvis man da først er i et tilbud, og denne organisasjonen eller foreningen da er avhengig av å søke fra år til år, så er jo det uholdbart, og det betyr jo det at man kanskje mister noen av disse tilbudene. Men da skjønner jeg at statsråden da sier at dette skal være avtalebasert med de regionale helseforetakene, så det er de som da skal overta det. Apropos sånn samme modell à la fritt behandlingsvalg, er det det statsråden mener? Statsråd Kjerkol. Denne regjeringens politikk er at samarbeid med private aktører skal skje gjennom avtaler. Tilskuddsordningen er et tillegg til det. Den er åpen og søknadsbasert, og jeg tror også det som har blitt avdekket i det siste, viser at vi også trenger bedre kontroll med at tilskuddene virker etter formålet, og at pengebruken er i tråd med intensjonen. Og så vil jeg si at dessverre så fødes det barn i Norge som skal leve korte liv, og de fødes over hele landet. Det er ikke noe tvil om at det er viktig at vi styrker sykehusene sin evne til å ivareta disse familiene gjennom de offentlige sykehusene. De er til stede over hele landet. De bidrar med den nødvendige kompetansen, og at de styrkes, sånn at de også kan styrke samarbeidet med kommunen, vil være veldig viktig for disse familiene.